tutorial! Hei, og velkommen til den aller første FlippKlipp-tutorialen. I dag så skal vi titte på hvordan man lager GIFs. GIFs, det er jo en del av internett, rett og slett. Det er overalt. Du finner GIFs på Facebook, du finner... Det går an å lage det på Instagram. Masse nettsider bruker de. Det er en veldig kul måte å lage bildeserier og slags video uten lyd. Men i dag så tenkte jeg skulle vise dere hvordan man lager de. Og vi har funnet en veldig kul app, og den heter GIFBOOM. Hvis du går inn på App Store eller på Google Play og søker på GIFBOOM, helt gratis, og skal vise dere litt hvordan den fungerer. Så appen ser egentlig veldig bra ut. Ligner veldig på Instagram. Jeg vet ikke om jeg har prøvd å kopiere, men bra inntrykk. Men det som er mest interessant, det er kamerafunksjonen. Så vi går inn her. Hallo! Her er jeg, på to steder samtidig. Det er litt forskjellige moduser. Du kan ta bilder her. Du kan ta bilder med stop motion. Da klikker du for hvert bilde du vil ta. Eller så kan du ta med Burst, da tar den bilder så lenge du holder inne knappen. Og du kan velge hvor mange bilder den skal ta i sekundet med denne slideren her. Den siste nyttige modusen er Auto, og det er hvor du rett og slett bare holder inne så lenge du vil filme. Det vi har lyst til å gjøre med denne GIF-applikasjonen er at vi har lyst til å lage en intro til de som jobber i FlippKlipp, og har lyst til å lage noen GIFs med det, og da har vi tatt noen bilder allerede, så det gjør at jeg går på plusstegnet her, og så importerer jeg fra bilder, og i fotostreamen så har vi tatt noen fantastiske bilder av Jonas her, så jeg bare velger alle de, og importerer de inn, og her kan man gå via forskjellige steder, men det letteste er å enten ta de på mobilen din, eller å laste de ned fra et eller annet sted. Så da velger jeg disse 12 bildene, og her får vi se en forhåndsvisning av hvordan denne GIF-en kan se ut. Det tar litt tid å laste store bilder, men det kommer seg. Her ser vi Jonas, ser veldig skarp ut. Litt ukomfortabel å være på kamera, da begynner det å bli varm. Oh yes! Fantastisk. Vi kan øke hastigheten på det. Så dette er det aller raskeste. Vi kan også velge hvilken retning dette skal gå. Om det nå starter det fra det første bildet og går til det siste. Og så begynner du på det første igjen. Du kan også begynne på det siste bildet, og gå til det første, og så begynne på det siste igjen. Eller du kan loope det, sånn at du på en måte spretter fram og tilbake. Da. Så det er det første du kan endre på. I tillegg, når du har gjort det, satt hastigheten og hvilken vei det skal loopes, så går du inn i redigering. Her kan du legge på tekst. Så dette er jo Jonas. Så jeg flytter teksten nederst, dobbelt-tapper for å redigere, og så skriver jeg Jonas. Gjør den litt større ved å dra på den gule knappen der. Sett den i midten. Skal vi slenge på et filter? Ja, det var et veldig fint filter egentlig. Så nå vil vi gjøre bildet litt mindre, sånn at Jonas fyller hele ruta liksom. Så vi trykker inn her på crop. Og så drar vi i hjørnene for å gjøre det mindre, og så kan vi justere den rundt også. Done! Nå begynner vi å snakke her. Og hvis du vil ha GIF-en ned, altså laste den ned, så må du publisere den først i denne appen her. Du kan slette den etterpå hvis du vil det, hvis du ikke har lyst til å bruke GIF-boom til vanlig. Så du klikker på de tre prikkene, og download. Da har du lastet den ned. Noe du også kan gjøre er å importere videofiler. Rett inn. Det gjør du med samme knappen. Import video. Og så har vi lagt en video fra en Slagsrevyen-episode her, hvor Jonas ser svært charmerende ut. Så vi kan kutte den ned, for eksempel. Og velge hvilke deler som skal være med. Akkurat sånn som du gjør på Instagram med videoer. Ok, sånn. Veldig fint. Du kan velge å importere det som en video, eller å importere det som bilder. Hvis du importerer det som bilder, så kan du bruke de samme innstillingene som vi så på i stad, hvor du velger hastigheten og hvilken vei det skal loopes og alt sånt. Hvis du velger video, så vil den kun spille akkurat sånn som videofilen gjorde. Så vi importerer den som bilder, som frames. Og trikset her nå skal jeg vise dere en greie. Hvis vi velger alle bildene og går inn i preview, så går den ikke så veldig fort. Det vi kan gjøre er å gå tilbake og fjerne
en del av bildene her, gjerne jevnt over da. Sånn at det går i et jevnt tempo. Det som kommer til å skje da, at den kommer til å gå litt fortere. Blir litt mer sånn tegneserieaktig. Det synes jeg var fint. Så kan vi for eksempel loope den, sånn at den går frem og tilbake, akkurat sånn som med bildene. Der ser Jonas veldig charmerende ut, faktisk. Og så synes jeg vi burde croppe den inn litt. Her, så går vi litt inn i bildet. Fantastisk. Det ser veldig, veldig charmerende ut. Vi publiserer og laster ned. Det var alt for denne gang. Link til iPhone og Android-versjonen er i beskrivelsen, og også til en desktop GIF-maker som vi fant, som du kan bruke på PC-en din. Vi ses! Husk å abonner og del videoen hvis du kjenner noen som har lyst til å lære hvordan man lager GIFs. Ha det bra! Tutorial!